Trine, jeg må spørre deg, fordi du en fe. Jeg har følt meg som en kjærlighetsfe egentlig hele livet. Det går ut på at jeg egentlig føler at det det jeg og at jeg egentlig har vært det også i mitt tidligere liv. Jeg veldig pure av meg, jeg veldig uskyldig av meg, jeg veldig ren. I hjertet mitt, jeg har jo levd ganske mye alene fordi jeg har hatt en litt annen livsstil. Jeg en kjærlighetsfe? Tusen takk. Jeg elsker jo banan, sånn som alle vet, de som kjenner meg. Og da koser jeg meg ofte veldig. Jeg drikker ikke alkohol, jeg har aldri prøvd røyk, aldri prøvd snus, aldri prøvd dop. Jeg føler at jeg egentlig har en livsstil som en prinsesse i et eventyr. Og da blir det til at jeg ikke har funnet min plass i denne verden her. Hva tenker du om at hun en fe? Jeg synes det bare gøy, ja. Ja, det veldig fint. Du har også vært åpen om at du ikke har et veldig aktivt sexliv. Jeg har kun sex med noen jeg føler kjærlighet for, fordi det går ikke an for meg å bli kåt uten kjærlighet. Så den her nede vekkes av kjærlighet. Så det også en kjærlighetsbeting, at vi føler på en måte, vi føler veldig mye seksualitet, men kun når kjærlighet i bildet. Da blir vi helt ville. Oi, da vi kun... Nei, nå altså! Dette har jeg levd med på stranda. Ja, ja, ja.